Jeg Ida Njåten, kommer fra Asker Skøyteklubb, 28 år. Det største jeg har gjort er vel å ta en VM-bransje i allround. Jeg her for å treffe de yngre jentene som er lovende her. Jeg håper at jeg kan få dele litt av de erfaringene jeg har gjort. Jeg husker jo veldig godt da jeg var rundt den alderen de er nå. Det var jo folk i klubben blant annet som jeg så veldig opp til. Og det betydde alltid veldig mye for meg når de ga noe til meg. Om det var bare et smil eller hei eller om vi snakket. Jeg ønsker å bidra på den måten. Jeg tror det er viktig det å ha det gøy med det man gjør. Skaffe seg venner i dette miljøet. Ja, ha det litt gøy.